nei. Åh, hva betyr al? Kakk? Nei. Og alle fisker, liksom? Hæ? Og alle som du var oppsett. Pøs? Nei, ikke pøs. Nå kommer sommertøm. Jeg spiste indisk min rasse i brann. I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me how to turn your love on. You can get anything that you want. Baby, just shout it out, baby, just shout it out, yeah. And if you want me too, let's make a move. Jeg liker rumper og kan ikke si det. Og de andre kan ikke si det. Kan vi bytte bokstaver? Ja, du må gjøre det. I følge regelboka. Kom da. You light up my world like a body. The way that you flick your hair gets me overwhelmed. Min lyst har meldt av jeg tatt det her. Du tar tomme ut da. Det blir litt av an. Take one off of the back cam. Kan du se meg? Ja! Take one off the back cam. Yo. Yo. Vi står her på toppen av verden. Si meg nå. Hvor går ferden? Jeg vet ikke jeg. Det er opp til deg. Bli med oss og få det toppet. Ferden går til Afrika for det er kult. Og Kjersti blir hjemme for hun er så drit. Og alle sammen da. Hun er så kule. Kjersti blir hjemme for hun har vært så fokusta. Skal du rime? Jeg liker at du skal rime. Har du sett kølla? Kølla til far min!
ikke verdt å ha, og du er bare en liten dritt som ingen vil ha. Ja, bra, nice, Rone, lille du. Hva skjer med at du aldri...